Ok, ok, bring it on. Hva skjer her da? Det går an å vri på det. Ok, hva vrir vi på? Ok, kanskje jeg skal sjekke hvor alt er før jeg begynner å tulle her nå. Rødt. Ok, gult. Ok, og grønt. Og kula er der allerede, ja. Tok jeg den ned? Jeg husker ikke. Skal vi se. Hvis jeg gjør sånn. Og noe sånn. Så hvis jeg nå vrir på den sånn. Så går den for langt. Hvorfor går den for langt? For jeg må ha den nå på plass. Ok, er det reset-knapp? Nei. Skal vi se om jeg tar den tilbake igjen, og så trykker vi play. Nye kuleattack. Jeg har den nå. Det jeg må gjøre er å heise ut den nå. Sånn. Den gule er litt feil der nå. Skal vi se. Jeg må først få kula helt inn i hjørnet. Så har jeg gjort det nå. Skal vi se. Nå skal kula være helt inn i hjørnet. Yes, ok. Så hever vi den. Så går vi på den. Vi trykker så på den. Nå triller kula ned der og inn i hullet. Nice! Å, det ser ut som å være ferdig med den kula. Det er bra. Det skulle jeg visst ikke ha sagt. Eller jo, vi er ferdig med den kula. Jeg skal bare opp her, opp på den. Og så skyter jeg meg der til, og så opp her. Ok. Jeg er ferdig med sektoren nå. Å, lys! Lys! Oh yeah! Oh, wow. Ok. Der er noe i spillet som minner meg om Minecraft. Lurer på hva det er. Klarer ikke helt å sette fingeren på det. Ok. Er det et rart lys? Det er liksom litt sånn psykedelisk, hele lyset. Hele spillet er psykedelisk. Å, wow, hva som skal skje? Hvorfor det er lysstråler? Hva er dette her, da? Wow! Det er en magnet, faktisk. Ok, skal vi se. Kan jeg gå inn i lyset? Ja, flott. Så jeg gjør sånn. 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 Nå blir den ladet opp og blir grønn av en eller annen grunn. Jeg vet ikke hvorfor. Hva som skal skje? What? Åja. Selvfølgelig. Sånn, vi bare stopper den der. Åh, dust, Alexio. Og så skal vi trekke litt igjen. Sånn. Jeg visste det var sånn det skulle gjøres, altså jeg bare tullet litt. Jeg bare tullet med dere. Ok. Hvor er det lysstråler skal? Det er der. Så jeg drar den over. Det ble helt feil. Jeg tror jeg vet hva jeg skal gjøre. Jeg må bare sjekke. Ok. Jeg tror jeg vet hva jeg skal gjøre. Skal vi se. Vi gjør sånn, og så stopper vi den der. Vi heiser opp den. Sånn, så trekker vi magneten. Stopper den der. Må litt til vars. Å, stopp! Nei! Din dust! Å, din dust!
der, og så opp. Sånn. Bitte litt tilbake igjen. Nei, jeg trykker jo to ganger. Hvorfor fungerer det ikke? Ikke gå så langt! Du skal liksom stoppe oppe der. Stopp der. Sånn. Opp. Og opp. Og bort. Og stopp. Der. Ok. Så skal vi trekke den helt inn. Der. Nei, det skal vi ikke. Vi skal faktisk trekke den ut igjen. Oppå der. Og så skal vi heise den et tak opp. Nei, det skal vi heller ikke gjøre. Stopp der, sånn. Så heiser vi den ned. Vi hopper oppå. Oppå, sånn ja. Så heiser vi denne opp. Sånn. Så trykker vi på den. Oh yeah! Ok. Nå er det magnet oppover nå. Sånn, og stopp. Nei vel. Åja, den detter ned igjen, den. Da prøver vi noe sånn. Stopp. Kom igjen, opp. Sånn, ja. Hvordan får jeg den oppå der? What? Er det flere magneter her? Nei. Hva er det som skal skje nå? Tenk nå. Selvfølgelig. Skal vi se. Det var ikke det jeg hadde planlagt, men det funker jo det også. Det var langt ifra det jeg hadde planlagt. Men det bør funke. Å nei. Opp igjen. Heiser den ut. Helt ut, så jeg er sikker. Sånn. Så ned. Og inn. Ok. Flott. Og så må jeg opp på en eller annen måte. Det bør gå noe sånn som dette her. Skal vi se, jeg må den opp, og heise den ut, sånn, og ned igjen. Jeg hopper opp på blokket, og så opp. Ok. Nei! Dyst. Jeg glemte å hoppe, kan du si. Og så opp. Opp. Sånn. Ok. Har ikke den sektoren her vært ganske lenge nå? To lysstråler denne gang. Så jeg må jobbe med to blokker. Gud. Sånn. Så heiser vi den opp. Det var en. Så kan jeg vel heise den ned igjen. Nei, jeg kan ikke det. Hva
Ok, nå jeg veldig forvirret på hva jeg skal gjøre. For hvis begge de må være aktivert på likt... Der ser det ut som de må være, ja. Hvordan gjør vi det? Hvordan gjør vi det? Aha! Så trykker vi på den. Passer på at begge går inn til blokkene. Sånn. Så heiser vi den ned. Sånn. Heiser den ned. Sånn. Trykker der. Trykker der. Det var litt for langt. Ah! Det var veldig vanskelig å time. Vet ikke om det vil gå. Jo da. Det var en. Og det var to. Ok, hvor er veien ut? Jeg vil ut. Jeg vil ut. Åh. Hvor er veien ut? Hallo? Hvor skal jeg komme meg opp der da? Det bør vel for så vidt være greit. Hvis jeg bare gjør sånn. Ahaha. Jeg har en plan. Hvis jeg gjør sånn nå. Så trekker vi den helt bort. Stopper der. Heiser den et hakk opp. Gjør sånn. Der. Heiser den ned igjen. Trykker på den. Det var liksom vanskelig å se vinkel. Nei, det var alt for langt. Der. Men jeg må jo komme meg opp på deg jo. Hvis jeg gjør... Sånn, klarer jeg å hoppe opp på deg da? Ah! Nei, men hvis jeg gjør sånn... Så heiser vi den ned. Åh, nå begynner det å bli komplisert her, altså. Nå begynner det å bli veldig komplisert. Så hopper vi opp på deg. Og der... Treffer jeg. Tror jeg treffer bra. Sånn. Så trykker vi på den. Here I come. Nice. Attractive, faktisk. Ok. Wow. Oh, wow. Lys og rotering og alt på en gang. Her kan vi vri på magneten, tydeligvis. Der er det en rød. Jeg gjør først sånn. Så trekker vi deg bort. Sånn. Skru av magneten. Tar den opp i taket. Skru på magneten. Da har vi en. Og så må jeg gjøre noe sånn. Det ble for langt. Det ble for langt. Hvordan får jeg den til å stoppe ned på der? Har jeg rotet det til nå? Nå har jeg rotet det til. Nå har jeg rotet det til. Ikke er det reset-knapp hell. Ok, nå er jeg inn på det sånn som jeg var inn på. Ok. Vi skal gjøre sånn heller.
den, og så tar vi den. Det er en. Det er en. Ok, ok, det er en. Tenk. Hvis jeg gjør sånn. Du skal ut. Jeg hadde den nesten der. Altså, hvordan folk stoppet den? What? Jeg vet ikke helt hva jeg holder på med nå. Jeg bare testet ut en liten teori, men den funket ikke så bra. I have no idea. Tenk. Jeg er i hvert fall inn på noe der. Det er jo korrekt. Det jo er korrekt, men hvordan får jeg den til å stoppe der? I see. Sånn. Oh yeah. Let's get out of here. Please, si denne sektoren over nå. Yes, okay. Det var sektor 5. Dette er tydeligvis et veldig langt spill, og denne gang skal vi nedover, tydeligvis. Wow! Åh, Gud! Dette lover ikke bra! Åh, shit! Oh God. Hva er det som skjer? Ups. Ting er litt grann ødelagt, kan du si. Wow, hva er det nå som skjer da? Gud. Hva er du? Hva vil du? Ok. Ok, hva er det egentlig som skjer? Hvor er jeg hen? Hvem er jeg? Hva er det? Hvorfor er jeg her? Hva skjer? Ok. Jeg kjører på videre. Jeg har ikke noe annet valg. Wow. Jeg tror ting detter litt ifra innan. Hvor bra det er, det vet jeg ikke. Hvorfor lyser den rødt? Kanskje jeg skal... Aha! Jeg vet ikke hva det gjorde. Det aktiverte den, ja. Nice! Ok. Blokken er litt sånn knust, tydeligvis. Ikke enda en sånn fallferdig heis. Gud. Går bra så langt. Hva er det blå greiene? Er det Gladys? Liker ikke dette. Jeg er ikke her. Ok, den beveger seg. Der er det en blå kabel. Kanskje hvis jeg gjør sånn? Nå sveier natt og frem. Og så får vi kanskje den løs. Som fyrer på den. Nice! Wow, plutselig forandrer spillet seg helt. Da!
Det var liksom ikke måte på. Nye piler. Vet ikke om jeg liker det. What did I do? Ok. Se her. Så gjør vi sånn. Fyr på den. Så gjør vi sånn. Fyr på den. en av de i hvert fall. Og så må jeg få liv i den. Hvis jeg da trykker på den, så drar vi kabelen med oss der til. Og så tar man den veien. Der fikk vi liv i den. Og så tar vi den opp. Så tar man tilbaks. Ok, dette var merkelig puzzle. Sånn. Og så drar vi den ut. Oh yeah. No problemo. Dørene fungerer ennå hvert fall. Det er noe bra. Wow. Hva er dette her? What is this? Kan jeg bare gå ut her, liksom? Opp trappene her? Det var ikke på måte på trappen det skulle være hell. Ok. Det var ikke en puzzle det, nei. Hva er du? Hva er det for noe? Jeg må få han til å gå inn der. Det gjør vi med å gjøre sånn. Så må jeg få han til å gå... Oi, det ble jo feil, den må ned. Nei, den skal opp igjen. Nå ble det plutselig veldig merkelig hele greiene her. Sånn, den skal ned, Se det, ja. Ok, tenk nå. Skal inn der. Så hvis vi da gjør sånn, og sånn, og sånn. Så må vi faktisk gjøre sånn. Haha! No problemo! Skal vi se. Wow. Slutt å si sånn. Du jinxer deg selv. Ok. Den skal opp. Det skal han ikke. Hei, hvor skal du nå? Sånn, ja. Det var rett for det gikk alle. Og sånn. Hvor er den skal hen? Hvor er utgangen, liksom? Er han bak der, kanskje? Hvis jeg gjør sånn... Nei, det er jo helt feil. Sånn og sånn... Åja, aha! Og så går vi helt tilbake. Ja, men så gøy! Sånn, den skal opp. Den skal... Skulle jeg ha gjort noe med? Jeg får det ikke til! Den skal ned. Så skal han opp. Så skal vi ha ut den. Som går der, der, der. Det stemmer. Den skal inn igjen, og så skal... Nei, jeg må ha den ut. Ja, ok. Det var korrekt, ja. Han ble rød. Wow. Ok. Takk for hjelpen, du... runde ting.
Oi, Gud! Uff. Enda en. Ok, tenk nå. Skal vi se... Nei, det ble feil. Vi gjør sånn. Så skal vi ta denne ut. Sånn. Da går den opp og der, og så må vi ta den sånn. Hæ? Hvordan... Ja, men... Hva er der nede? Så hvis jeg gjør sånn... Gjør jeg rett? Oh, yeah! Oh! Ok, jeg elsker det spillet her. Det er briljant. Rett og slett briljant. Wow. Det er mange av de, tydeligvis. De blir lagt i tubes, tydeligvis. Ok, hvor skal jeg hen? Kan jeg klatre i det? Nei. Skal jeg inn her? Vi prøver det. Ok, her er det en sånn merkelig igjen. Skal vi se om jeg tar... den opp. Så tar vi den opp. Så tar vi den opp. Sånn. Så hopper den over der til. Ok. Vi tar den opp. Og vi tar den, nei. Skal vi se om vi skal lade den. Vi tar den opp. Ikke dette det hjelper meg da. Ok, jeg må få han til å gå. Der må han gå. Og så må han treffe den. Tenk. Den tror jeg er der bare for å lure meg. Faktisk. Hvis jeg gjør sånn... Så havner den jo bare der. What? Ok, er jeg stokkdom nå? Jeg tror jeg er stokkdom nå. Nei, han er ikke for å lure meg den. Han er så langt ifra. Hva skjer nå? Ok, I'm confused. Skal vi se sånn. Så skal man ta den ned, og så skal man ta den opp. Og så tar man den ned. Tenk nå. Hva som skal skje? Den skal opp, den skal ned. Oh yeah. Her har man. Ok, nice. Ok. Sånn. Og sånn. Nei, ikke sånn. Hva skjer her? Hvorfor kan jeg gjøre den om til gå igjen? Aha! Der. Den kommer ned. Jeg trykker der. Tar den ut. Den blir blå.